Har du en ekstrem klisterhjerne? Nei, i grunnen ikke. Nei. Jeg synes egentlig jeg husker veldig, veldig dårlig, men det en stor forskjell på hukommelse og erindring. Altså hvis man tenker seg tre sirkler av lesere, så det den helt lokale leseren, la oss si fra Fagerborg, og så det den nasjonale leser, og så det den internasjonale leseren. Og stort sett det bare den lokale leseren som kan etterprøve de bittesmå detaljene. Men det der slaget står egentlig. Det var faktisk en misforståelse angående en kiosk i for eksempel romanen Halvbroren, og jeg kan fremdeles ikke gå over Fagerborg uten å... Noen ler hånlig bak ryggen min. For å si det sånn, oppstår det en bitteliten feil, en forsyning på noen dager av en begivenhet, så får man høre det.